Ja, velkommen til nok en episode av Sportsprat. Vi er såpass heldige at vi har med oss Øyvind Eide fortsatt. Der har vi Dean og Petter, og så er det meg, Thor, Runar Johansen. Nå skal vi prate om City. Manchester City. Det er et lag vi liker å se på, men vi liker ikke å like dem. Men du har gjort opp noen meninger der og fått sett nok på dem, kanskje? Ja, det som jeg synes er interessant, altså jeg har ikke følt lag så veldig mye opp gjennom årene, jeg har i større grad følt trenere. Jeg synes det har vært veldig, veldig interessant da. Og det har gjort at jeg har tatt litt sånn steget bort fra det å få veldig sånn hjerte for et lag. Og jeg ser jo at det kan være veldig gunstig da, for jeg kjenner noen som har veldig hjerte for et lag, og når de taper og sånn, så går jo rett i kjelleren, og hele helgen er ødelagt alt mulig. Så jeg slipper sånne ting. Jeg synes det er mer interessant å følge en del trenere og se hva de gjør i ulike typer situasjoner, og hvordan de forholder seg til trening og kamper og litt sånne ting da. Pep er jo en da som jeg har følt ganske lenge. Så det interessante med han, det er ikke nødvendigvis det han har fått til nå i Manchester City. Jeg synes det er mer hva han gjorde for, hva blir det nå, 15 år siden, når han kom inn i Barcelona. Mm. Jeg mener det i større grad har revolusjonert fotballen enn det vi ser nå med City, selv om City er forferdelig gode. Så er det på en måte det som skjedde der og da, med de Barcelona-årgangene i spesielt 2009, 2010, 2011, kanskje 12 eller var det 13 nå, altså den fireårsperioden der sånn, jeg er usikker på om vi kommer til å se en sånn type fotball igjen, rett og slett. Så jeg er veldig glad for at jeg fikk være såpass tett på det og følge det sånn som jeg gjorde og valgte å gjøre da, den gangen. Han har tatt med seg en del av de tingene inn i nåværende City-lag, men ikke på samme nivå. Nei, ja. Nei, jeg må gjerne utdype det. Ja. Nei, men vi skal begynne litt sånn forenklet da. Så det som folk kanskje kan se etter da, når de ser laget til Pep spille fotball, det er ofte de der ballen går skjult, kombinasjoner hit og dit og sånne ting. Men det er særlig to ting som kjennetegner det offensive spillet hans, og det kan man legge merke til om man er Ola Nordmann, det er at det er alltid en blå spiller i støtte til ballfører. Så bare følg med når du ser en spiller til City som er litt under press, hvor hurtig andre spillere kommer ned og bak i støtte for å få den passningen bort fra presset. Så bevegelse bak ballfører er det ekstremt dyktig på, og det gjør at det er så utrolig vanskelig å få tak i den ballen, fordi de alltid har en spiller bak. Det er det ikke alle lag som har, altså. Det er veldig ofte at en spiller går seg fast, ikke sant? Og blir klemt inn og skviser og så greier, og så mister de ballen. City gjør ikke det. Bare spiller tilbake. De spiller tilbake. Ikke sant? Når man alltid hører, husk bevegelse foran ballfører. Ja. Men her er det nesten bevegelse bak ballfører. Ja, og det fører til neste punkt, og det er at når de spiller den ballen i støtte bakover, så er det jo da noen som er fristet fra det andre laget til å fortsette i press. Og da kommer neste punkt, det er når noen går ut av presset fra forsvarende lag, så jeg sitter utrolig dyktig på å flytte en spiller inn bak den spilleren som ikke press. Så hvis en midtbanespiller går frem, så kommer det en inn i det rommet. Så når de da har spilt tilbake til en i støtte, og det går ut en spiller fra leddet foran, så er det rom å spille den ballen inn i. Du legger sånne klassiske feller med andre, altså. Ja, men her, ikke sant, her utnytter Pep da zoneforsvaret. For zoneforsvaret, det går for sakte når ballen går på ett touch. For zona er jo sånn at du presser den som er i din zone når han har ballen. Så hvis jeg har ballfører i min zone og jeg går frem i press, så sier det seg selv at jeg trenger noen sekunder på å komme tilbake igjen. Men når jeg går frem i press, så kommer plutselig De Bruyne og steller seg der. Og når den ballen går kjempehurtig støtte, og så gjennom fra Rodri, da har ikke jeg sjans, da har jeg spilt ut. Og da står de plutselig i mellomrom, fordi de har spilt seg inn i det rommet, bak den spilleren som går i press. Så det tenker jeg, det er to sånne enkle ting som folk kan følge med på. Og det skaper litt sånn grunnmuren i den spillestilen som ser utrolig flott ut og hurtig, men prinsippene er egentlig ganske enkle, men det krever en del å få det til da. Det er sånn du må
nesten sånn at hvis du ikke er villig til å ha ballen på City, så får du nesten ikke spille noen depp da. Nei, du har ikke poeng. Du er tilgjengelig, altså, ja, ja. Du kan ikke stå hjemme da. Nei. Og så er det jo veldig sånn, de snakker med passningene sine. Så ser jeg om jeg greier å forklare det godt nok uten å ha noen bilder, men hvis jeg nå som City-spiller er på vei fram, og så får jeg hardt press fra forsvarer derifra, så vil passningen fra deg, du De Bruyne nå, så kommer du til å spille den på min høyre fot, for det et signal til meg om at nå får du press her. Så da spiller du den på min høyre fot, og da spiller jeg enten til støtte, eller jeg tar den med meg inn der. På en måte lengst unna motstanderen. Ikke sant? Ja. Mens hvis du hadde vært 4 meter unna, da hadde du spilt ballen på min venstre fot, for da hadde jeg hatt tid, og så kunne jeg angripe. Og da du på vei ut, og da vet vi jo at når noen på vei ut, så kommer den City-spiller bak. Ikke sant? Så de snakker veldig sånn med ballen da, altså det å få det her til å gå hurtig nok, det jo det som utfordringen, ikke sant? Så det noen sånne små ting, dette egentlig ganske store ting, men hvis man skjønte det, så det ting man kan se litt etter da, når City spiller. Absolutt. Det jo viktige detaljer da, i denne spilletiden. Det det jo absolutt. Ja. Og Pep bruker utrolig mye tid på akkurat det her. Det å snakke med ballen, det bruker de mye tid på altså. Som å spille, så skjønner det også da. Det ikke alle som gjør det. Ja, man har rett til spillertypene. Absolutt. Ja, det må man jo si da. Ja, og så er det en annen ting som jeg må si da, og det litt sånn, man tenker at Pep har, når du tenker på den falske nieren som Messi spilte for 10 år siden, 12 år siden, så tenker man at det var Pep sin oppfinnelse, at nå gjør vi sånn, vi legger han i mellomrommet der, litt bort fra spisplassen, bort fra sterke stoppere. Det samme så vi når han kom til Bayern München, og så spiller Philipp Lahm, som venstrebekk, går plutselig inn og spiller sentral midtbanespiller. Så tenker hele verden at nå har Pep gjort igjen. Ja, men Johan Cruyff, han gjorde dette på 80-tallet med Barcelona. Og det kan jeg faktisk bevise, for på YouTube så finnes det en video hvor han står og forklarer at han fra 92 eller noe. Da har han en taktiktavle, og så viser han der den falske nieren, og han viser inverted back. Disse grepa viser han. Men han var jo også mentor for Pep. Ikke sant? Så ideene kom jo derfra. Så vi må ikke bli sånn historieløs og tenke det at han har finnet opp alt på nytt. Det har han ikke. Dette her ble gjort for 40 år siden, og kanskje før det også. Og det har vi også bevis da for, ikke sant? Men måten det blir gjort på med en Messi, ikke sant? Det er jo Guds gave at Messi var der selvfølgelig når Pep også kom, men det noe med å bruke det riktig da. Men det som jeg mente med Barcelona, den utgaven de hadde rundt 2010, det handlet først og fremst om for meg frekvensen i alt som foregikk. Altså bare husker dere hvor utrolig aggressivt det gjenvinningspresset var, for eksempel. Altså motstanderen ble jo slukt. Det var fire spillere smekk opp i trynet på den som vant ballen der, altså. Det så ut som det var en flokk med piraya som forsynte seg av en dødhus. Det var det. Så det er liksom, og at de da greide å utnytte potensialet i de gode spillerne sine på den måten der da, det var utrolig, men de hadde jo, ikke sant, jeg vet ikke om dere husker Pedro som spilte kant, han var også i Chelsea, så vidt det var, det er også en veldig begrenset fotballspiller, men han spilte jo fast på de årgangene som vant Champions League med Barcelona. Grunnen til det var at han hadde én oppgave egentlig, og det var: du skal ligge på kanten der. Messi ligger i mellomrom. Hvis midtstopperen går oppi, da blir det samme som vi ser i City nå. Da skal noen inn bak, og det var Pedro. Så hver gang midtstopperen prøvde å gå fram i Messi, Pedro stupte inn i rommet bak, og han fikk den ballen fra Iniesta og Xavi, ikke sant? Så det var hele det samspillet der som var magisk, ikke sant? Som var helt utrolig å se på. Så det mener, derfor mener det er det beste og råeste som jeg opplevde i min tid. Og så er det veldig bra det vi ser fra City nå, for all del. Men jeg tenker fortsatt at det er bedre, og mulig det er bare nostalgi og sånn der. Ja. Vanskelig å si og vanskelig å vite, men si. Det er jo noe, ja, det er vanskelig å liksom yveløs på legender av spillet, og så nå være en av det beste, da. Det sånn, blir den evige sammenligningen. Det er litt morsomt. Jeg bare... Pep har jo fått sykt mye skryt for den der, altså Akanji og Cancelo inn i, ja, ikke sant?
Og så er det egentlig old news. Ja, men vi skal huske på det at det vi ser ut på banen der, mest sannsynlig så er det mest gjort før. Det er flere ting som du kan spore tilbake til 50-tallet også. Ungarn holdt på med når de var veldig gode. De var vel en av finalen, tror jeg, en eller annen gang. De også hadde jo et visst type press som vi ser litt sånn nå også da. Men sånn er det jo. Man trenger ikke nødvendigvis å være så veldig kreativ og finne opp masse nytt. Det handler om å gjøre de viktige tingene bra nok, ofte nok. Og det å coache spillerne til å gjøre det, ja, det Pep er ufattelig god på. Og så er det som jeg liker med Pep er at han bruker utrolig mange timer på video for å se etter svakheten hos motstander. Og han ser det om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, og så plutselig, der er luka. Den luka skal vi ta. Men så blir han litt sånn sin egen fiende. For da kan han begynne å flytte på spillet, ja, men da spiller vi litt annerledes, for da kan vi komme dit oftere. Og så plutselig så funker det ikke. Den siste sesongen i Barcelona, for eksempel, da begynte han å gjøre ganske mye sånne ting. Og han ga seg jo til slutt og sa jo at han var litt sånn utbrent og tok et friår. Og jeg tror det handlet mye om det. Han brukte seg selv mye, han hadde lyst til å fornye laget, ikke sant? Gjorde litt for mange, begynte å spille med tre bak og litt sånn der rota litt, og så gikk det ikke noe spesielt bra, og så ja, tok han seg litt fri. Nå gjør han mindre av de tingene. Han er litt mer rigid på hvordan han skal spille nå, ikke så mange endringer. Kan fortsatt gjøre det, men ikke så mye og så store endringer som han gjorde den gangen. Jeg ble eldre han nå da. Men det kan være litt hans fiende, å si sin egen verste fiende, når han skal bli for smart. Overtenke litt, ja. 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 Men du har jo også påpekt det han at etter at Haaland kom, så mener du at de har endret litt spillestil for å tilpasse seg han. Og du har også sagt at det liksom føles som at de har ikke vært like gode. Jeg har hjulpet meg litt rann her. Ja. Bare, jeg føler de er mer direkte nå enn det de var før, egentlig. Og det gjør at, ja, altså, nødvendigvis at du virker ikke som de er like gode til å altså, spille ball som de var før, da. Selv om de fortsatt er veldig gode. Men, ja. Ja, det kan nok hende at det hjelper litt med å finne den balansen de var ute etter. Mm. For litt sånn som vi snakket om med frispillingsfasen med Onana og Ten Hag, ikke sant? At det kan bli for mye. Så kan det hende at det ble litt for mye med noen ting som Pep gjorde også. Og når du da fikk Haaland som spesielt er råsterk på kontringsspillet, ikke sant? Så har City plutselig en vanvittig kontringskraft som de kanskje ikke har hatt før. Og det gjør det bare enda farligere å spille mot City. Mm. Og så vinner de alt som er, ikke sant? Så det er nok, du har nok rett i det at det er mer direkte og spesielt i den fasen når motstander står høyt på det eller at de vinner ballen og kan kontre selv. Og så synes jeg at de slår mer innlegg, eller kanskje ikke sikkert noen tallknuser som sier at hei, det er jo feil av statistikk på det og sånt, men de slår kanskje annerledes innlegg, for det er en helt annen spilltype som står der. Han vinner jo stort sett duellene innenfor 16, og ja, det gjør nok at de har mer fokus på innleggsfasen, da, hvor de kanskje tidligere i større grad slo innlegg langs bakken, og ønsket seg kanskje å tre seg mer nærmere mål. Da. Nå kan de velge å slå ballen tidligere inn, for eksempel. Så noen endringer, det vil det være, og det tror jeg har vært gunstig for dem. Men føler du også at, altså, hvordan skal jeg forklare det her, Grealish, bare for å ta han som et eksempel, han har spilt i Aston Villa, så var han nede og hentet ball, dribblet 2-3 mann, fikk frispark, utfordret masse, men så i City så gjør han, startet han vel kanskje sånn, men nå lenger så er han veldig ut på kanten, fører litt fram, står ofte og venter på overlapp, men spiller ofte bakover, jeg synes i forhold med tanke på hva han gjorde før, så utfordret han veldig lite. Føler du at du som har følt Guardiola, men om han liksom endrer spilletypen også, altså spilleren, tankemåte? Ja. Skjønte du spørsmålet ditt nå? Kanskje, men ja. Jeg tror nok at han ønsker å få Grealish til å gjøre det som han selv, altså det som Pep selv ønsker på siste tredelen. Mm. Ja, og så er spørsmålet, greier Grealish å levere det? Med det. Ja, og det er nok litt annerledes enn det De Bruyne gjør, for eksempel. Mm. Så, og Gundogan, ikke sant, de er jo forskjellige, så han prøver jo å tilpasse litt det de er, ja.
men han har ganske klare meninger om hvordan det her skal se ut. Mm. Ja. Når han gjorde det, så ble han jo mye benka i starten i City. Helt riktig. Og så når han liksom, nesten sånn at hvis du, nå gjør du sånn som jeg sier, og så bare, ja, da spiller du, ikke sant? Ja, ja men det er riktig. Mm. Det er sånn han er. Han skal ha det på sin måte, og hvis ikke du gjør det, så er det noen andre som spiller. Mm. Såpass god stav har vi, liksom. Ja, ja det, ikke sant? Det er også en annen ting. Han kan velge å gjøre det, fordi at de har jo backup som er outstanding. Mm. Du har jo veldig mange gode spillere i City, selvfølgelig. Men bare sånn for å name og droppe tre, da. Altså, du har jo Foden, De Bruyne og Haaland. Hva tenker du om... Jeg vil ta Foden først, da. Hva tenker du om han? Ja, av og til så er det magisk å se på han. Det blikket som han har, og evnen til å gjennomføre de valgene som egentlig nesten ingen andre ser. Han er utrolig kreativ, utrolig voksen for alderen. Altså han har en slags sånn erfaringsbase som på en måte har vært med ham i veldig mange år, da. Selv om han er ung og har vært ung lenge, håper jeg å si. Han fortsetter egentlig å imponere meg litt, og han var vel ute av lag en stund også, i fjor en gang eller noe sånt. Ja. Men måten han sto i den motgangen på og kom inn igjen og tok rollen, da. Det imponerer meg. Han kommer til å bli utrolig stor, og ikke minst for England. Altså, England trenger han. Få han og Mason Mount i gang og kunne være med å styre det engelske laget med Grealish og pynte litt med Saka og så videre. Så kommer England også til å være spennende. Veldig spennende lag de neste årene også. Det liker vi. Vi anglofile liker det. Ja. De Bruyne? Ja, han er vel sagt nok om, er ikke det? Ja, han tror jeg... Han skadet. Han skadet, ikke sant? Og så det hovedmeste blikket han har. Det er jo det som er han. Evne til å se de rette rommene og så spille de strøkne passningene. Altså, det har vært morsomt å spille spiss på et sånt lag hvor du kan få en sånn holdmester bare sånn for å... Jeg hadde sikkert ikke fått ballen, for jeg hadde jo ikke vært på rett steg, ikke sant? Det er det som er. Men nei, det er veldig imponerende. Men det er klart, nå begynner han å bli 34 snart han også. Ja, så han er tilbake etter det som skade han har fått med. Ja, ikke sant? Så det er ikke sikkert vi får se han på det nivået som vi har vært vant til å se. Så da må du finne noen andre også, mista Gundogan, ikke sant? Og, ja, altså... De har noen sånne hull å fylle City også etter hvert her, hvis de skal beholde troen over flere år igjen, da. Men Haaland er det han må bli bedre på. Han har jo, altså hvis det går an å se det, den sinnssyke statistikken og, som han har. Men vi snakket om forrige podd her, da, så synes vi han liksom, har klønet involveringer noen ganger, for han er så stor og Men her er det litt sånn, vi må se litt roller da, ikke sant? Han er spiss, og han skåret, var det 40 mål, hva ble det til slutt? Det er noen på 50 sånn totalt. Sånn, ja, ikke sant? 50 mål, og da er det sånn, hva skal han egentlig bli bedre på? Jeg tror ikke det går an å skåre flere mål, for eksempel, og det er hovedoppgaven når det er spiss. Ja. Men det jeg kanskje tenker litt på han, det er jo grad av involvering da, fordi at han er jo veldig involvert fra 20 meter og inn mot motstanders mål, og så er han veldig lite involvert i andre faser av kamper. Der tenker jeg at han kanskje kunne vært oftere et oppspillspunkt kanskje når City blir presset høyt. Han er det til en viss grad, men du ser han er ikke... Ja, det er kanskje noe jeg tenker da, men det er sånn... Altså... Nei, jeg vet ikke. Han skårer mer mål enn man noen gang kan drømme om som trener. Så hva han kan bli bedre på, jeg vet ikke. Han overleverer så utrolig på den rollen han har. Ja, det er et spørsmål. Bare, siden du snakket om hvor viktig Casemiro er for United, og så nevner du Rodri, med en sånn liten sånn bisetning i sted, med den der forklikken om å spille bakover. Hvor viktig er Rodri i... Men sier han er jo liksom best i sin posisjon, er liksom motoren i City, men er han så god? Er han liksom, hvor god er han? Hvis du ser, ja, ikke sant? Hvis du ser laget etter Pep da, så hadde du Barcelona, så hadde jo Busquets. Mm. Og han har egentlig siden da leitet etter en ny Busquets i alle lagene sine, ikke sant? I Bayern så hadde han jo Javi Martinez, spilte jo litt der. Jeg tror nok det var en av grunnene til at han dro inn Philipp Lahm også, for han kanskje følte ikke helt at det var... sånn som han ønsket seg, så hadde han jo Thiago. Mm.
Thiago leverte jo noen fantastiske kamper, men hadde en del som veldig variabel da, synes jeg. Og i City så har han jo hatt han Fernandinho, var det det? Mm. Ikke sant? Som heller ikke var på det nivået, men bra, absolutt. Rodri begynner å nærme seg det som Busquets var. Men fortsatt ikke det samme. Busquets er en helt annen sånn liga på det. Det å se han spille fotball er utrolig morsomt. Han gjør sånne små ting som egentlig er helt usynlige, men er likevel veldig genialt. Han setter opp andre i sånne små luker som ingen andre har sett. Men han har sett det. Det gjør ikke Rodri. Rodri er nok litt mer sånn kraftfull spiller, tar litt større plass i det defensive, fyller opp for innlegg, litt sånne ting. Da. Med målpoeng, kanskje? Ja. Busquets kunne hedde ballen i mål, han, altså, men han var jo aldri liksom der oppe og skulle drive og fight i boksen. Og slå. Riktig, nei, ikke sant? Han lå liksom utrolig stødig, da. Du visste liksom hvor du hadde den hele tiden. Nå husker jeg ikke helt spørsmålet, men Rodri, altså, Rodri er... Hvor god er Rodri? Ja, han er jo utrolig, utrolig bra på mange av de samme tingene. Mm. Og som du sier, han har litt flere målpoeng, kanskje. Men jeg tror nok fortsatt som Pep ser det at ja, noen sånne smågeniale ting skulle ønske kanskje at Rodri gjorde det, som det Busquets gjorde. Men det har han letet etter siden 2014 eller hva der, så det... Ja. Kommer ikke så ofte. Kommer ikke så ofte, nei. Men... Så får vi ta og sitte, ja. Altså, de har soleklart vært best flere år på rad. Har de et mye bedre mannskap enn alle andre, eller er det en kombinasjon av mannskapet og Pep? Altså, hva er det som gjør at de er så gode som de er, da? Nei, det er den kombinasjonen. Ja, og litt tilbake til det vi har sagt. Altså, det har vært lag opp gjennom tida som har hatt like stor budsjett som City, i hvert fall i forhold til avstand til andre lag, ikke sant? Og hatt trenere som ikke har lykkes. Chelsea har jo hatt masse rart av trenere og resultater, men alltid hatt kanskje høyeste budsjett, i hvert fall i veldig mange år. Så det er et eksempel på at det er ikke bare å hoppe inn og skru på en bryter, så vinner man. Det som Pep er fryktelig god på, det er at han er veldig tydelig på spillestil, og det gjør det veldig enkelt å hente spillere. Og der har de vært veldig smarte. Han visste at han trengte en tilrettelegger, så han hentet de bra inn, ikke sant? Han visste at han trengte en sentral midtbanespiller som lignet på Busquets, og det ble Rodri, ikke sant? Så midtstoppere som kan føre med ball og utfordre med ball, altså keeper som slår langt, Ederson, de ble presset høyt, henter Ederson, han slår ballen 90 meter, ikke sant? Så er det liksom, løser det et problem. Altså det er veldig sånn tydelig på hva det er de ønsker, da. Jeg har nesten ikke signeringer som er bombrøp. Nesten ikke, og det er fordi rollekravet er så tydelig, ikke sant? Litt sånn Nils Arne Eggen i Rosenborg også. Du vet hvordan en kantspiller i RBKs 4-3-3 skal se ut, og da er det enkelt å hente det. Mens det som igjen da, Solskjaer fikk litt kritikk for, ikke sant? Hvordan er det vi egentlig spiller? Og da er det litt vanskelig, ok, hvilke spillere trenger vi da, når vi ikke vet hvordan vi spiller? Skal du ha Peter Crouch som er 2 meter, eller skal du ha en liten Pedro? Det er liksom, litt sånne ting. Da, som, så det er en del av det, å rekruttere de gode spillerne. Og så er det selvfølgelig at den er utrolig dyktig Pep da, til å velge riktige løsninger inn mot lag. Men så er det jo prisgitt selvfølgelig at du har en stall som kan stå i 50-60 kamper. Med tilnærmet lik kvalitet i hver kamp. Jeg bedre dem så. Ja. Og da begynner man å snuse på hvorfor det går så bra, da, og så blir det krydret med noen småting her, da, selvfølgelig. 50 mål fra Håland, og vet ikke hvor mange jeg siste de brønne fikk igjen, ikke sant? Det er jo sånne ting. Det er gjennomsyret har gått lag. Det er jo det. Ja. Men har du noen svakheter da? Ja. Tidligere så var det... Tidligere så var det kontradekning av dem, så det har vært litt sånn Pep sin hemsko egentlig siden Barcelona-tida, hvor hvis du fikk spilt ut av den første gjenningspresset de gangene man greide det. Real Madrid gjorde det når de vant 5-1 i en kamp der, og da fikk Barcelona kjørt seg skikkelig, ikke sant? Og så slapp de inn masse mål på dødball, og de slapp inn masse mål på innlegg, fordi Pep prioriterte ikke. Han valgte å egentlig ikke røre ved det. Vi skal være kjempegod der oppe, vi skal holde ballen der, både fordi vi har ballen og vi vinner tilbake.
ok, hva skjer hvis de spiller ut av det da? Nei, da får Pirol og gjengen løse det, ikke sant? Så det er litt sånn da, og der har den utviklet seg veldig da, gjennom permission-tiden også, men nå ser vi at det er mye tydeligere på hvem skal stå hvor. Du har en Kyle Walker som har en veldig tydelig oppgave i kontradekningen, ikke sant? Han skal alltid ligge på en avstand som gjør at den rekker å sikre spillerne som går i duell. Og det er jo prisgitt at Walker er så rask, men det er jo, han har en brikke inn i det som Pep tenker. Han sender ikke like mange spill i gjenvinningsspillet som det han gjorde i Barcelona på 12 år siden, ikke sant? Nå er det en eller to færre, så står de litt bedre med de spillerne bak og tar ut de nærmeste punktene, for eksempel. Så det er ja, noen som skulle egentlig snakke om hva svakhetene, men det ble en styrke. Det ble en styrke, men det er kanskje ikke styrke, eller skal du slå City, så er det nødt til å kontre på det. Jeg tror det er mye av løsningen. Og så er de litt utålmodige i det defensive presset. De er flinke til å gå på første og andre passning, men så sprekker det opp litt hvis man greier å holde banen litt. Og det er litt fordi at sånn som De Bruyne, ikke sant, har en tendens til å ligge 7-9 meter høyere enn det han burde i det defensive spillet. Og det betyr at det blir rom bak, ikke sant? Så da blir det en utfordring for noen der da. Så det er litt sånne ting da, enkeltspillere som ikke alltid greier å være med på. Og jeg skjønner at de ikke er like gode på det også, fordi at de har jo ballen 60-70% av hver eneste kamp. Og når de først er i forsvar, så er det veldig ofte i korte sekvenser, og ofte inne på motstanders halvdel. Så, men det ligger litt på det defensive, hvis vi skal snakke om svakheter her. Hvilke Premier League-lag føler du noen som er den kallet spillmessig den største utfordreren til City? Det var jo Liverpool veldig lenge. Og så spørsmålet, er det Liverpool igjen? Det er jo utfordringen. Men jeg synes jo at det året hvor Liverpool fikk over 100 poeng, men så jagger meg her et lag som også fikk over 100 poeng, og hvordan jeg seg foran. Den utgaven av Liverpool var da vi vann Champions League også, var det ikke det? Ja, den utgaven, personlig synes jeg den utgaven av Liverpool er morsommere å se på da, og det er litt fordi at jeg liker at det er litt råere på en måte. Det er med trøkk i presset, trøkk i overgangsspillet, og så kan det gå til at det går inn et mål eller to bak, men det er liksom mye mer action i kampen. Når du ser kampene til City, så kan det ofte bli sånn kjedelig å se på fordi jeg baller så lenge, og så plutselig kommer det et eller annet genialt, ikke sant? Mens i Liverpool-kamper så har det vært mye mer sånn der trøkk og fart og jager frem, og det kan være litt sånn, det kan se ut som han var i en stund, og veldig fint for det nøytrale tilskuddet å se på. Ja. Ikke sant? Det har jeg likt veldig godt da. Så jeg skulle jo ønske at Liverpool kom på det nivået igjen da, sånn at både fordi at det er morsomt å se på, men også fordi at det kan gi City en trøkk da. City likte jo ikke å spille mot Liverpool. Det smalt jo skikkelig, ikke sant, i de kampene. Arsenal er jo litt sånn på gang, så spørsmålet om de greier å ta det siste steget. Usikker på, de tror ikke de har bredden til det. Ja, fortsatt litt ondt lag, kanskje. Ja, det er jo ikke sant, men det er spennende typer da, når de har fått Rice og, ikke sant, og Martinelli der, altså når de spiller på venstre siden, og så Zinchenko der, og Tierney også, ikke sant, som har vært der, så er det en veldig fin sånn venstre side, og så er det en høyre side med Saka, og det går som å droppe ned og sånn, så de å ha mye spennende da, og også vært flinke til å hente enkeltspillere, ikke sant, med Gabriel Jesus og ja, Rice og sånne ting, så men om de har bredden til å stå 40 kamper, 50 kamper, Champions League og alt, det tror jeg ikke. Nei. Bare sånn lite sånn sidespor her, for jeg hadde hatt en sånn intern diskusjon om Martinelli. Hvordan rater du han som en sånn spiller sånn på venstre siden der? Det er litt sånn kjøre meg. Nei. Det er det du driver med nå. Ja. Nei, da skal jeg egentlig svare diplomatisk og si at jeg kjenner det ikke så godt at jeg kan kategorisere den veldig i den eller den boksen, men jeg synes at han er litt ustabil. Ja. Noe som gjør at jeg greier ikke å stole på han, at i dag blir det farlig, om du skjønner. Men jeg har ikke sett hver Arsenal-kamp. Hvis jeg hadde sett hver Arsenal-kamp, det måtte jeg ha svart annerledes. Men basert på det jeg har sett, så opplever jeg at det er litt som berg- og dalbane-prestasjoner. Ja. Og det er jo det. Det er jo det du har sagt. Ja, det er det du har sagt. Så, ja, det er greit. Det er greit. Så du har feil inn, altså. Nei, men det var jo for så vidt egentlig det vi hadde å si om
City og Pep og ja. Ja, det hele. Så det tenker jeg det nok for i dag. Har dere noe dere lurer på, gutter? Nei. Noe du ønsker å tilføre? Nei, jeg har ikke noe sånn... Det jo dere som på en måte lurer på ting eller ikke lurer på ting, men sånn som det nå, da, det som kanskje... Premier League så sterkt nå. De beste spillerne er der, de beste trenerne er der, og da blir de beste laget der. Som vi sa, ikke sant, så var det... Hvem var det da de spilte mot? Var det Burnley? Som lå i bånd av tabellen her. Ja. Så tenkte jeg at det Burnley-laget der hadde jagget meg hevda seg i Conference League i Europa. Ikke sant? De dårligste lagene i Premier League kunne spilt i en av de tre Europa-grupper da, ikke sant? Men det sier noen nivå, og det synes jeg litt synd, fordi at spansk fotball, ikke sant? De var jo veldig høyt opp, masse gode lag og så videre. Jeg blir ikke like sånn trigget av å se andre liger da, som det var før. Og det synes jeg litt synd. Mangfoldet litt borte. Nå alt ett sted. Så det morsomt for de som anglofile, som du sier, men for oss andre, håper jeg, som gjerne kunne tenkt seg å se litt andre typer kamper også, så det ingenting som lokker meg lenger til å se La Liga eller Serie A. Eller Bundesliga. Men det litt sånn som jeg har nevnt et par ganger, den Superliga. Altså, ja, men det nettopp det. Engelsk lag burde ikke være med på Superliga. Altså, de jo Superliga. Det eneste som gjør er at da gir du bort penger fra engelske klubbene. Ja, ja, men ja. Ja, det er det. Ja. Ja, vi takker for i dag. Først og fremst, tusen hjertelig takk at du tok deg tid til å forklare alt dette her. Takk for invitasjonen. Ja. Så håper jeg det har vært all right. Takk for i dag, gutter. Takk for det.